Ja, barne- og ungdomsorganisasjoner har en egenverdi. Så til spørsmål 2, systemet for komplisert i dag? Og til det vil jeg svare både ja og nei. Jeg tror vi skal se på forbedringer i samarbeid med barne- og ungdomsorganisasjonene. Samtidig så er det jo ikke slik at for å drive barne- og ungdomsarbeid, så blir du pålagt å fylle ut skjemaer. Men du blir pålagt å fylle ut en del skjemaer for å få tilgang til offentlige midler. De må også være medlem av frivillighetsregistret og sende inn årsresultatet til fylkesledet og sentralledet for å få tilgang til momskompensasjonsmidler. Ja, det er mulig at det fører til et visst byråkrati, men det er også slik at barne- og ungdomsarbeid er også opplæring i samfunnsansvar, og det å lære å fylle ut noen skjemaer er en del av det oppdraget. Så hører jeg at noen betaler mer i revisorutgifter enn det de får igjen. Jeg vil gjerne se de eksemplene, at jeg kan gå i dialog med disse organisasjonene, men jeg kan ikke lov at de blir fornøyd. Fordi at vi trenger et visst kontrollsystem. De trenger å bli medlem av frivillighetsregistret for å få et grasrotandel. Det er et veldig lite byråkratisk system. Og situasjonen er jo den at opposisjonen i dette rom ønsket ikke en grasrotandel. Så nå tar man penger fra de små til de store. Hvorfor gjør regjeringen det? Statsråd Huitfeldt. President, det er fordi at vi ønsker å gi hver enkelt spiller innenfor Norsk Tipping noen innflytelse over hvor pengene går. Og jeg har hørt representanten med flere anledninger gå til angrep på dette systemet og si at det er idretten som stikker av for store deler av disse midlene. Men jeg mener at det er riktig.